Onsdag 16. oktober braker løs med Bygg Reis Deg 2019 på Lillestrøm hos Norges Varemesse. Årets byggemøte heter Think Big, og vi skal tenke stort. Vi skal treffe noen av de beste folka i bransjen. Vi skal snakke om bygg og anlegg og arkitektur. Vi skal snakke om teknologi og innovasjon. Dette blir en fantastisk plass å være på, og du er nødt til å være til stede. Vi ses på Bygg Reis Deg 2019.